Det var vel det at Kaja Glenne Lund kom tilbake fra London til Oslo etter å ha bodd der i 10 år, så rundt seg og sa «Det er ingenting queer her i Oslo, så dølt». Og så dro hun på Radio Rakel og på Blitz, altså i det venstre radikale miljøet, aktivistmiljøet kan vi kanskje kalle det, og spurte «Finnes det noen kule lesber i Oslo?» liksom. Og på det tidspunktet der, så var ikke jeg så veldig opptatt av min egen identitet. Jeg var mest opptatt av å jobbe med kule kunstprosjekter, og henge i undergrunnsmiljøer, og være aktivist, og ja, jeg kalte meg kanskje anarkist. men da ble navnet mitt nevnt for henne, da. Sånn at jeg ble innkalt på jobbintervju på Radio Rakel i de gamle lokalene, ja, på toppen av Blitzhuset. Og sammen med Kaja Glenne Lund og en som heter Ing Krabbesund, og spurt om jeg hadde lyst til å være med og lage Oslo Queer Festival. Fordi de trengte, ja. Og da ble jeg med på det. Hvordan utvarte det, sier du? Nei, det var vel bare et... Altså, det var egentlig, så tror jeg det ble en slags motfestival til det som heter Skeive dager eller homodagene. Hvor man ville lage noe som ikke var kommersielt, og som var på damer og transpersoners premisser. Som ikke bare var Grand Prix og drag og det som vi oppfattet som rike homser sin fest, da. Nå har jeg jo lært senere at det ikke nødvendigvis var sånn i Oslo Pride heller, men det fremstod som en veldig sånn glamorøs fest for hvite, rike homser. Det var dyrt å komme inn, og, ikke sant? Så det var vel et sånn ønske om å lage en space som var mer inkluderende og mer ja, mot en lesbisk og queer målgruppe, da. Og så det var jo først og fremst masse damer, tror jeg, som var med der. Det var vel sånn at du måtte ha asymmetrisk hårfrisyre for å liksom passe inn i gjengen, og det var ganske sånn uniformt miljø på en måte, men det var et alternativ i hvert fall.